David visste godt hva han måtte gjøre, og dro rett til kong Saul og la fram planen sin. Jeg vil slåss mot Goliat! Kong Saul tok nyheten pent. Hva behager? Det må være hørselen. Jeg synes du sa du ville slåss mot Goliat, men det sa du vel ikke? Jo, det sa jeg. Oi, sann. Det er snilt av deg, men vær nå litt realistisk. Du er en bitte liten fyr, og Goliat, han er jo enorm. Nei, nei, nei. Dette er en jobb for en sværing, og ikke en liten gutt som deg. Du har vel ikke tenkt å synge, har du? Kan du ikke bare spille harpe da, mens jeg kaster ting på deg? Åh. Kong Saul, den første. Du vil alltid være den største. Men vi små kan gjøre store ting også. Åh, jeg skjønner hva du mener. Ok, ok, jeg skjønner. La oss si at du har rett. Du ser nok litt for liten ut, men det ordner vi jo lett. Kom, ta en titt bak teppet mitt. Ikke somle, kom igjen. Ser du skapet der i hjørnet? Jeg vet du vil like den. For gammel rustning ruster deg. Ikke somle, ta den på. Med den så ser du større ut. Et smart triks for de små. Er det noe vi har glemt? Det kongelige sverd. Det er stort og blankt og vakkert. Gjør deg trygg på din lille ferd. Når kampen den er overstått og Goliat er slått, ser du at det lønner seg å ligne litt på meg. Huff da! Vet du, jeg tror det er best om jeg bare er meg selv, ja. Jo, for så vidt. Det er nok rett. Men har du egentlig sett Goliat?